Jeg mener at man må ha et godt beslutningsgrunnlag for å kunne fatte så drastiske beslutninger. Mm. Og jeg kan ikke se at det foreligger. Det foreligger jo ingen god oversikt over hvilke virusstammer som befinner seg i Norge, og det har jo ikke gjort noe omtrent av sekvensering så lenge virus har vært i landet. Mm. Men det er vel ikke sånn at regjeringen innfører tiltak basert på nær sagt magefølelse. Hva vet vi egentlig om myndighetenes faktagrunnlag, slik du ser det? Vi vet jo ingenting om hvor utbredt den er i den norske befolkningen, mer eller mindre. Regjeringen om tiltakene, faktagrunnlaget er for tynt, hører vi her. Hva er din reaksjon på det? Nei, jeg er enig i at det har vært en stor fordel å ha hatt bedre sekvenseringsdata og visst mer om disse virusstammene, hvilke som faktisk finnes i Norge, hvor de finnes, og hva de faktisk betyr for smittespredning. Det hadde vært en stor fordel, men problemet nå er at vi har ikke den kunnskapen, og vi kommer noen uker ut i et utbrudd som muligens startet i romhula i kommunen med et mutert virus, som ut fra den kunnskapen vi faktisk har, tyder på å være vesentlig mer smittsomt. Og da er jo de tiltakene som er iverksatt nå, de er jo del av et smittesporingsopplegg hvor man ønsker å avklare hvor denne smitten faktisk finnes, og samtidig forhindre seg at den sprer seg videre i mellomtiden. Men nå er det altså innført svært strenge tiltak i 25 kommuner, Nakstad, samtidig som vi vet at smittetallene nasjonalt går jo ned. Ja, det er fordi at disse tiltakene er ikke myntet på smittenivå i Norge generelt. De er myntet på å få oversikt over et utbrudd av et nytt, mer smittsomt virus, et mutert virus, og få kartlagt situasjonen sånn at man etter hvert kan snevre tiltakene inn der hvor denne spredningen faktisk skjer. Mm. Så det er midlertidige tiltak for å få oversikt, og det at man har satt da ringen såpass vidt rundt Nordre Follo, det ser vi jo eksempel på i dag med da smitten som også oppstår i Oslo, at det kan ha noe for seg. Det er ikke sikkert at den smitten nå på Smestadhjem i Oslo stammer fra Nordre Follo, men det er heller ikke utenkelig at den gjør det. Og det viser bare hvor viktig det er å innføre mobilitetsbegrensende tiltak tidlig, så tidlig man får kunnskap om dette. Jeg lurer på en ting da, Eivind Hovig, tilbake til deg igjen. Er det sånn at den kritikken du nå retter mot tiltakene, at det er et for tynt faktagrunnlag, at du mener det samme om flere av de andre tiltakene vi har hatt i Norge siden 12. mars? Altså, jeg har jo fortsatt vanskelig med å forstå at man har et objektivt grunnlag for å evaluere infeksjonsraten når man ikke kjører for eksempel kohortbasert påvisning systematisk over tid. Da vil man ha et mye bedre grunnlag for å kunne uttale seg om det. Og jeg synes jo altså, man har hatt anledning til å sekvensere over måneder, og da hadde man hatt et robust grunnlag. Og det har man altså ikke, og jeg synes at det man virkelig må gjøre er å sette seg ned og diskutere hvilke tiltak og hvilke grep kan man gjøre for å skaffe et maksimalt kunnskapsgrunnlag på kort og lang sikt, og organisere seg på den måten, og det ser jeg ikke har skjedd altså. Men jeg vil i hvert fall gi Hovig helt rett i at det er viktig nå å lære av dette her og få på plass gode systemer, sånn at man raskere kan fange opp eventuelle fremtidige mutasjoner og dermed begrense muligheten for at de får tid til å spre seg før man faktisk tar affære. Så det er jeg helt enig i. Og jeg tror det som har skjedd nå i Norge denne uka her vil bidra til at vi vil i dette TISK-konseptet vårt få enda bedre kontroll fremover, også på muterte virus. Fordi den problemstillingen blir ikke borte selv om man nå får kontroll i Follo-regionen. Så jeg er helt enig at det blir...